Hei opp, Malawi her igjen. Har jeg drevet og klargjort litt grann sorteringssystemet mitt. Jeg har satt opp noen... Ja, det begynner å bli klar for query. Og det som er veldig bra nå, det det at med tanke på query, det det at jeg nesten tom for vanlige steiner faktisk. Ja, og apropos vanlige steiner, jeg skal ta noen sånne inn i induction furnace. Så nå går det ganske tregt å begynne med. Det fordi at jeg har den ikke på konstant nå. Jeg lager ikke så mye strøm, og jeg har ikke så mye bruk for det foreløpig, så... Men det bygger seg jo fort opp, og så går det kjappere og kjappere etter hvert. Nå skal jeg lage litt... Ja, vi ser jo hvor fort den har gått opp i fart. Så. Nå skal jeg egentlig lage noe brass, altså messing, for jeg skal lage sånne her tubes, og da trenger jeg det, og så trenger jeg noe sånne her stone wafers, og så tenkte jeg bare skal vise hvordan det gjøres. Det tas ved å ta cobblestone, smelte det om til vanlig stone, og så smelte det enda en gang. Jeg vet ikke om jeg sjekker hvordan det smelter enda en gang til. Det tror jeg ikke. Nå. Sånn. Ja, tinn kan vi smelte. Ja. Så skulle vi lage filter. Så. Ok, da trenger vi mer cobblestone, ja. Jeg begynner faktisk å slite litt når det gjelder cobblestone. Det skal jo egentlig ikke være mulig, men det må være i alle fall en igjen. Så. Bare for sorteringen sin skyld. Sånn, skal vi se. Jeg tror jeg kom frem til at jeg måtte ha i alle fall to filtre. Jeg trenger ikke så veldig mange egentlig, men ja, og det vel det vi kan få laget her. Sånn, da tror jeg jeg skal ta og legge vekk red dot wafer. Jeg skal legge vekk lett å klare å få så få cobblestones. Så vi trenger noen wooden gears forresten til et prosjekt. Ja, jeg må ha flere. Jeg trenger tydeligvis fire stykker. Sånn, automatic crafting table. Det skal vi bruke snart. Og vi har to filter. Ja, da er det bare brassen vi trenger. Så da skal vi ta og... det kommer sånn av og til. Så, da skal vi den lage brassen. Uten noe mer... dikkedarer, så lenge det er, skal vi se, det er tre kobber for hver til. Ja. Så har vi noe brass jeg laget før, og jeg kommer til å trenge litt mer glass, og vi har mye sånn, så da lager vi like gjerne, vi lager en stack.
Sånn. Det kan få lov til å stå der og godgjøre seg. Og så skal vi se på tubes. Ja. Fire. Nå får vi ganske mange. 32. 8 på... Ja, det er en ganske god deal, synes jeg da. Nå skal vi ta med oss filteret opp. Ja, det var det jeg har glemt nå. Skal vi se. Vi skal nemlig ha en timer. Og de er litt sånn knotet til å lage. Det er derfor vi har disse waferne. Ja. Så vi trenger to ut av de. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 1, 4. Får vi håpe vi har nok redstone. Men vi har ikke... Vi har rett og slett ikke mer redstone enn det jeg går og bærer på nå. Så jeg hadde jo... Hva var det? 3 stacks eller noe? Nei, nå gjør jeg feil. Sånn. Så det går fort unna, altså. Nå er det bare en sånn pointer, eller? Ja, der trenger jeg en stone. Da har jeg bare en igjen, så da skal jeg ta en cobblestone. Ja, vi kan bare gjøre det her, vi. Det tar jo så lang tid uansett. Er det litt monster utenfor, men det får de nå bare... De får bare holde på med det de har lyst til. Pointa er... Og da er vi klare til å lage en timer. Og ja, jeg lagde flere enn jeg tenkte der, ja. Nå kunne jeg spart tydeligvis 3... redstone der. Men det er noe som vi gjør med nå. Skal vi se. Der har vi red eller wire. Ja, vi kan faktisk trenge en cobblestone til. Og en stick. Vi trenger en bryter. Jeg kunne kanskje laget en sånn knapp, eller, ja, jeg vet ikke om det funker like bra her nå. Sånn, her har jeg gjort litt klart. Jeg kan ta og begynne å plassere ting her. Så, der. Ja, nå trenger vi tydeligvis en stikk til, og en iron. Sånn, for vi har vel ikke skru igjen fra før. Ja, vi kan ta og plassere det andre filteret. Jeg tenkte faktisk at jeg skal teste en liten ting, for jeg mener det at så lenge filteret er inline, så, så skal det funke å sende det videre rett inn i her. Og den skal ha lille hullet utover, sånn. Der, ja. Kan vi plassere... Jeg skal ta vekk skruene, for det er veldig lett for at man driver på med skruene, og så går rundt med det, og så plutselig så kommer man bort i noe og snur på det. Skal vi, ja. Hvor skal vi plassere timeren nå? Ja, vi skal se. Hvor har vi timeren? Der er den. Jeg lurer på om den kan plasseres på veggen. Hva er den? Ja. Og så skal vi ha noe red eller wire som går ut fra den. Og der beveger den seg. Det betyr at den funker. Og så kan vi sette bryteren her et sted. Vi sitter den der. Sånn. Den må bare
Så lenge man innenfor en blokk unna, så skal det funke. Jeg må bare sjekke. Se om ikke han kan være der. Nei. Da må han altså være på en av de blokkene som der, der, der eller der. Altså rett til siden av, eller rett over eller under. Og her skal vi ha en faced transport pipe. Jeg har satt på en gull pipe under. Og den tror jeg vi skal ha sånn å si private. Det er det du normalt vil ha. Og 100. Og her skal da ting fra Quarry komme inn. Blir det spyttet ut fra dette filteret. Og her skal vi ikke ha bare sånn. Vi skal nemlig ha en restriction tube her. Skal vi se. Den, her skal det være litt sånn for litt overskuddsmateriell. Og så da kan vi gå ned i denne etasjen her. Skal vi foreløpig bare ta det rett gjennom. Og ja, nå har jeg glemt det, ja. Nå skal vi lage sånn. Og så skal vi ta vekk denne. Ja, vi økser jo bedre til det. Sånn, og vekk med den. Og så skal vi ta de og plassere de her. Skal vi se. Ja. Til litt grann her. Jeg tror vi skal bare... Har vi noen sånne? En bare, ja. Håker vi ut den her. Og så skal vi ta den der. Bruke sagen. Og vi skal ha noen cover. Sånn. Så vi plasserer sånn. Det er ikke det. Der, ja. Og sånn, så ikke rørene går inn i de. Her trenger vi de ikke, det kommer til å bli tomrom. Og etter hvert så kan vi plassere... For å få en sånn fin front. Men det er vel litt kjedelig å se på meg gjøre det nå. Så jeg bare tar den gjennom der. Og så kan det være greit å ha disse coverne under her. Ja, de er jo notorisk vanskelig å plassere. Så. Ja, det kan bare være sånn. Der. Og så skulle vi ha den andre barrelen under der. Grunnen til det her er jo at ja, vi kan vise her at du ser den det kobles til begge steder. Og det ville vi jo egentlig ikke, for hvis vi tømmer en av de, så vil det kunne komme feil. Ja. Og sånn at den... Nei. Nei, men jeg tror vi bare skal la det være sånn forløpig. Og så skal vi ta og bygge videre her. Ja, du ser at røret kobler seg til alle... bærelsene etter hvert som vi legger tuben eller
Bøde. Skal vi se. Der. Ja, denne her greier jeg ikke gå rundt og bære på. Så må vi vel kjappe oss litt hvis vi skal få i gang query nå. Kanskje jeg har lovet litt for mye. Vi bare lager en høy med igjen. Sånn. Så går det kjapt. Ja. Forsøvet det her huset litt grann. Det skal jeg rette opp etter hvert, kanskje. Men da kommer jeg i hvert fall den her. Så her skal det komme forskjellige års. For her inne er det liksom jeg smelter ting og sånt. Ja, jeg glemte jo dette crafting table oppe, men det kan bare være sånn forløpig. Sånn, og her skal vi også ha en restriction tube. For her skal ting som ikke finner noen annen vei å gå, de skal havne her til slutt. Og så kan vi da se hva som trenger å få en egen barrel, og i det hele tatt. Skal vi se. Da tror jeg rett og slett jeg skal gjøre sånn. Vekk med en del ting og tang. Ja. Og ja. Jeg hadde jo helt glemt å bruke combustion engine. Da trenger jeg også en pumpe. Ja da. Jeg må tydeligvis bli flinkere til å planlegge episodene. Skal vi se. Da trenger vi IMG, det er stronge. Vi kan lage tre pumper vi. Siden vi først er i gang, da trenger vi en stikk tre. Sånn. 1, 2, 3. Her er det vel 4. Og vi skal gjøre jern rundt da. Får vi se om det blir nok jern her. Og det ble det. Sånn. Ja, det er mining well vi får nå. Ja, jeg snakket vel om mining well og sa det at jeg ikke kom til å bruke den, men jeg må vel få gjort det i en annen episode. Tross alt. Jeg tenkte, den graver jeg bare ned, og jeg vet ikke helt hvordan den er, om den er sånn at hvis han støtter på en, og at han liksom graver rundt der og tar ut alle, så at hvis han treffer på for eksempel jern, at han tar alle jern i området, eller om han bare graver seg rett ned. Skal vi se, hva var det jeg glemte nå? Ja. Ja, huset mitt er jo helt tomt. Skal vi se. Jeg trenger enda mer jern, faktisk. Jeg trenger noen bøtter. Tar vi bare litt sånn. Og inn i den med det.
mange bøter trenger jeg da? Jeg må i alle fall 4 stykker. Jeg skal ta en kikk her på for sikker skyld, for hvis jeg har tinn, ja, så kan vel jeg lage bøtter ut av tinn. Ja. Ja, og jeg merkte at tomme bøtter, nå stekker de. Nå skal jeg lage en til bøtter, og så får du holde. Sånn. Da kan jeg ta ganske litt opp. Der. En til bøtter. Sånn, sannsynligvis er det 2 eller 3 bøtter jeg må ha. Vi ser hvor vi skal bygge den. Vi skal bygge den over vannet. Det er bare for å ikke få noe problemer med monster og forskjellig. Skal vi se. Ja, her er det ikke en kretse. Hva er det for en lyd? Det er tydeligvis lava like ved her. Jeg skal ta og flytte meg litt vekk fra lava. Ja. Kan vi sette den opp her da? Trenger vi en spade? Det har vi. Sånn. Et par bøtter med vann. Og vi kan plassere Kåre. Der. Og så skal vi ta... Jeg lager en separat sånn evig vannkilde. Og grunnen til det er egentlig veldig enkelt. Jeg hadde egentlig bare trengt 1 eller 2 bøtter. Det er rett og slett bare for sånn til å begynne med bare for å få opp farten. Åja. Var ikke det typisk da? Jeg har rett og slett glemt å ha med meg vanntetting hvis jeg ikke har det her. Og så var det 100 vi brukte. Ja, da får vi 1 output. Og skal vi se. Jeg skal vise en ting jeg har funnet her. Da har jeg avsluttet episoden. Så. Der borte er det. Her er nemlig litt olje. Jeg kunne brukt pumpe her da, når jeg... Ja, jeg tror jeg bare bruker bøtter. Og dette er...
sånn mini forekomst. Ja, ok. Ja, nei, men da skal jeg ta og få ordnet noen oi, snart. Ja, jeg har nok til en ekstra minionstone, i alle fall, kanskje to. Da skal jeg avslutte nå, og så skal vi lage litt forsyning av vann til å kjøle denne her pumpen. Nei, pumpen sier jeg. Motorene. Og så skal vi sette i gang Quarry. Og etter det så slipper vi vel å tenke så mye på ressurser. Og vi trenger mer å tenke på hvordan vi skal sortere ressursene og hva vi skal bruke det til. Så beklager at ikke Quarry kom i gang nå, men det skal skje veldig tidlig i neste episode. Så til det så sier jeg tudelidu og pipi.